for Ullevål det. Martine har vært bra i mange år, absolutt, men jeg synes hun har tatt store steg i år. Mister Ullevål ballen her. Helene Skare. Den går i nettveggen. Bra jobba, Kvold Knudsen. Og en kjempefeilpassning der. Skal vi se om Skare... Og det gjør han! Setter den! Det er en redning av Leivestad. Ullevål gjør en del feil her i starten. Kommer Kragseth her, blir pakka inn. Blir bakken. Dårlig, veldig dårlig legg da. Og så får Ullevål en corner der. Tror jeg går til Skrettingland. Ser ut som hun viser greit hvor jeg skal ha den i hvert fall. Den går rett til rusen, eller Berntsen Lillejord. Vi ser om han kan kontre. Som også fikk prøve seg litt på landslaget her, det. Ja. Det er jo 2007-modell, så er jo spillet for fremtiden. Skal vi se når vi kommer Martine Holm her. Da blir det vel et skudd her, tenker jeg, snart. Ja. Kommer der. Og Helene Skara er 07, og Serine Ludvigsen Moen også. Ela Demirøs, så det er... Ja, det... Veldig bra årgang. Å, her blir det fallet! Oi, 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 det er en kjempekjanse. Blå ut, vel? Nå. Helle Berntsen Lillejord på andre, eller? Ja, lurer på det. Det ble det. Dårlig treff. Kun tap, null poeng. Og var jo faktisk nære å gå helt til NM-finalen i fjor. Det ble jo en avgjørende semifinal mot Stabæk på plassen. Mhm. Og der er en skåringen. Kommer en lang ball fra Berntsen Lillejord mot Agdestein. Den går frem også. Kommer seg helt rundt her. Kan det bli farlig? Og blir stoppet. Som har et bra trøkk fra venstre. Ja. Hun har skårt noen corner i fjor, hun. Ja, litt usikker. I hvert fall frislag. Det blir formå. Og den hadde bra retning. Men kommer her. Drar seg fri. Prøver. Ikke langt unna. Det var en skikkelig beintakling der fra, jeg så ikke helt hvem det var, men Holm Martin. Langkast som går frem. Her har vi Berntsen Lillejord her, skal vi se. Prøver seg, og så er redning av Leivestad. Retturen Skare, og skårer! Nei, det kan jeg ikke hjelpe deg med. Sikkert riktig. Berntsen Lillejord her, eller blir det formå? Det blir formå. Og tid til å stoppe nå. Oi! Oi, sant. Ja, det var litt treg reaksjon fra. Kvold Knudsen. Så er det bra ball til Tonning. Det er lett. Oi, det er ikke så dum den. Så snapper bakken den. Kan bli farlig her. Kommer helt inn. Vipper den i tverleggeren. Skrettingland, Kål Knudsen og Tonning. Kål Knudsen. Og en bra redning. Sukerklem. Retturen, Tonning. Vi er enig. Tror jeg setter en gang til. Bra treff fra Kål Knudsen. Kommer han igjen her. Bra drag i greiene. Redder Klem. På mål. Strålende. Kan gå i mål også. Og Leivestad redder. Er jo livsfarlig. Skrettingland og Kvold Knudsen. Vi Skrettingland. Topper ballen. Og så får Nora Amundsen vel en kjempemulighet. Regler som skal bli spennende følge i år var jo lånt ut til Villa Lidköping i høst og gjorde det veldig, veldig bra der i Svenska Cupen. Ja. Er jo også en av
Åh, det er bra skudd fra Holm. Bra redning også fra Leivestad. Uppsala. Det er nok godt for Reddy det å få hjem igjen Linnea. Formå. Åh, det er nærmere, men det er fremdeles litt for mye. Skrettingland. Bakken igjen. Jeg synes det har vært god fullvold her hittil. Veldig. På et skuddlegge. Åh, det er bra redning. Sukuklem. Den hadde en veldig Berntsen Lillejord. Skal se om han kan få til noe her da. Nå kan det bli farlig. Så velger han den vanskeligste veien. Ja. Det går ikke. Nei. Får med seg et frislag. Det blir en variant. Der, ja. Og den er lekker. Tunnel. Og så treffer jeg ikke mål. Skare prøver seg. Og det er return. Og der er farlig. Og der bøyer jo Agnestein skåret. Og så får Skare prøver seg. Og det er return. Og der er farlig. Og der bøyer jo Agnestein skåret. Og så får, blir det en corner. Får ikke noe kjempetreff der. Får returen rett i gapet der. Ja, det er det ikke. Men Skare får bra klem i den. Mm. Den er Mjåland. Litt heldig der. Får tilbake ballen. Og så er det en vanskelig ball. Det kunne vært veldig... Får vi vel kule her fra Martine Holm. Åh. Dropper inn Formå. Som drar seg fri. Kommer helt ned her. Inn foran via Skrettingland. Ut til corner fra venstre. Får sjansen igjen her på corner. Eller om det blir... Berntsen Lillejord. Formå. Åh. I stolpen. Nordtvedt. Oi, det er en kjempeskåring faktisk. Forstå helt alene der. Det er direkte. Skal vi se her nå. Kan det bli farlig? Oi, oi, oi. Berntsen Lillejord. Ute corner. Det er ikke noe løst skudd det der, så det... Skare. Og den sitter bang i det taket. I baken med en gang. Mjåland. Og det er kjempesjanse, og det er scoring. Er det ikke det? Nei, det er en redning. Den så jeg. Berntsen Lillejord. Bra Leivestad, det der. Utrolig nære 4-2. Så snapper Holm den. Spiller Skare. Som ikke får noe kjempetreff da han går utenfor. Drøy 20 minutter igjen av matchen da. Lever i beste velgående. Og så er det en feilpasning igjen. Skare. Og skyter. Det er nære. Og så er det feil igjen her. Nå kommer Holm her. Nå kommer det skudd her, tenker jeg. Og så dropper jeg inn Skare. Og så er det Sand, Møllmann Sand vel, som så det blir vel formål i Skare. Et tippe formål. Og bra redning igjen av Leivestad. Han virkelig stopper Holm her. Skal vi se om han får muligheten her nå. Nå tror jeg har lyst til å... Kommer fra gjerne siden for Holm. Og returen setter inn. Susanne Agnestein. Spørs om ikke Holm får denne her. Den overrasker meg. Kommer den. Åh, det er nesten sjømål. Den går, tror jeg, den går i bakken. Og blir, ligger og lurer hele tiden. Formå. Nettveggen.
Kål Knudsen. Så er Johan Eistø inn på banen igjen. Skal vi se, nå kan det bli farlig her. Kommer Kål Knudsen. Veldig, veldig bra gjort. Drar seg helt rundt. Og så er det en dårlig avslutning. Han går ganske langt utenfor også. Larsen Lillejord. Vi ser om han kipper den inn i feltet her. Gjør nok det. Bakken. Holm kommer seg en corner fra høyre. Bra gjort av Bakken. Kommer et skudd da. Høyre gleder meg på det. Det er det beste ved høyre, Holm. Vi ser nå. Jo da, der stemmer det. Den nå har ikke Leivestad helt kontroll på målet sitt. For den